Vi mennesker, vi står og ser opp mot stjernene. Er det liv der ute, spør vi hverandre. Eller er vi alene i hele universet? Vi vil så gjerne bli kjent med vesener fra andre kloder. Vi står med nesa i været og glaner etter fremmed liv langt borte. Men vi burde i stedet se ned og rundt oss. For vi lever på en klode som yrer av liv. Og kanskje vi heller burde prøve å bli kjent med alle de merkelige skapningene som finnes her på jorden. Også mennesket er et dyr. Men vi har mistet kontakten med dyreriket. For vi tror at vi er noe annet og mye bedre enn alle de andre. Vi ser jo på alle andre livsformer som bare en slags kladd på veien frem mot den perfekte skapning, nemlig oss selv. Vi tror vi er de eneste som kan tenke, og vi tror vi er de eneste som har følelser. Dessuten er vi sterkere fordi vi har våpen og maskiner. Og den som er sterkest, har rett til å gjøre som hun vil med de som er svakere. Er vi blitt fullstendig stormannsgale? Vi har bare denne ene kloden, og den eier vi sammen. For sett at styrkeforholdet var annerledes. Tenk deg en karikatur hvor vi er på en gård hvor det sitter fullt av mennesker, barn og voksne, i altfor små og trange bur. En ku er på inspeksjon på vegne av foreningen Menneskenes Beskyttelse. Det står det i hvert fall på t-skjorten hennes. Men eieren av menneskeoppdrettet, en rotte naturligvis, sier de får mat 3 ganger daglig. De har hvert sitt plastrør å skite i. De har vann i springen, og de kan velge mellom 4 TV-kanaler. Hva mer trenger de her i livet? I det siste har vi i flere aviser sett at det er kjørt helsides reklame til støtte for pelsnæringen. Store bilder som viser unge, sympatiske par som ser rett i kamera, forteller oss at de er representanter for en god arbeidsplass og bedyrer at for dem er dyrevelferd det aller viktigste. Ja vel! Og likevel orker de å holde dyr i livsvarig fengsel fra fødsel til slakt, bare fordi tankeløse egoister med altfor mye penger synes det er fint og eksklusivt å få laget kåper og jakker av pelsen deres. Så la oss si det i klartekst. Det finnes arbeidsplasser det ikke er verdt å kjempe for. Det finnes arbeidsplasser som prøver å stjele samvittigheten din. Det finnes arbeidsplasser man bør motarbeide.